Da skal vi se på en annen eksempeloppgave med en eksponensialligning. Og her har vi 3 ganger 4 oppbøyd i en halv x minus 1, og dette er lik 48. Det første jeg trenger, det er å få det sånn at jeg får dette grunntallet sammen med sin eksponent alene på sin venstre side. Da ser jeg at her har jeg 3 ganget med dette, så hvis jeg deler både venstre og høyre side av ligningen med 3, så vil jeg få at 4 oppe i en halv x minus 1 er lik 48 delt på 3. Og 48 delt på 3, det er lik 16. Så dette er altså lik 16. Da er det at jeg bruker metoden nå for å løse denne eksponensialligningen. Altså det jeg har er at 4 oppbøyd i en halv x minus 1, det er lik 16. Her er det flere måter å løse denne ligningen på, som det veldig ofte er. Men nå skal jeg løse den først med denne metoden, som er med å bruke logaritmer. Når jeg har denne ligningen her, så må jeg gjøre det samme både på venstre og høyre side. Så jeg tar logaritmen på venstre og høyre side. Så jeg sier altså at logaritmen til 4 oppbøyd i en halv x minus 1, at det er lik logaritmen til 16. Og når jeg har her en eksponent, altså 4 oppbøyd i dette, så bruker jeg den formelen for regel som jeg har for logaritmer. Og da kan jeg si at en halv x minus 1 ganget med logaritmen til 4 er lik logaritmen til 16. Og da kan jeg dele begge steder med logaritmen til 4, og da får jeg at en halv x minus 1 er lik logaritmen til 16 delt på logaritmen til 4. Og da går jeg inn, finner jeg kalkulatoren min, og så skriver jeg 16 log og deler med 4 log. Ser vi her at det er det som står log 16 delt på log 4 er lik, så får jeg ut svaret 2. Så da har jeg altså at en halv x minus 1 er lik 2. Da har jeg her en vanlig lineær ligning. Så da får jeg at en halv x er lik 2 pluss 1, så nå har jeg plusset på 1 på begge sider av ligningen, som er lik 3. Og så ganger jeg med 2 på begge sider av ligningen, så da får jeg x er lik 3 ganger 2, som er lik 6. Så i denne ligningen her, så har vi først delt på 3, for å få potensen alene. Så har jeg tatt logaritmen på begge sider. Jeg har fått eksponenten til denne potensen ned, som en faktor ganget med logaritmen til grunntallet. Jeg har delt på logaritmen til grunntallet, og så har jeg fått en lineær ligning for x. Og her er da en annen måte vi kan løse den ligningen på. Denne ligningen kan også løses uten logaritmer. Hvis vi ser på det som står her, så vet de fleste av dere at 16 er lik 4 i andre. Og hvis denne venstre siden og den høyre siden skal være lik, og de begge har samme grunntall, så vet jeg at en halv x minus 1 må være lik 2. For da må eksponenten her være lik eksponenten der. Da ser vi at vi får samme ligning som her nede, og vi vil få at samme løsning at x er lik 6. Men det er ikke alltid at disse ligningene vi får er like lett å dele opp sånn at vi får samme grunntall på begge sider. Og da trenger vi å bruke logaritmene.